Hei, mitt navn Ingrid Erne, og jeg jobber ved Norges FN-delegasjon i New York. Norge sitter i FNs sikkerhetsråd fra 2021 til 2022. Og et av våre prioriterte områder er fredsdiplomati. Og for å skape fred må partene i konflikt snakke sammen for å finne løsninger for å løse konflikten. Og når partene snakker sammen, i stedet for å bruke vold og våpen, så kalles det fredsdiplomati. Norge har støttet partene i ulike konflikter i mange deler av verden for å snakke sammen. Dette er noe Norge har erfart i Colombia når vi hjalp de ulike partene der. Som du sikkert forstår, så er fredsdiplomati krevende. Og fordi Norge har hjulpet til med mange fredsprosesser i verden, har vi lært mye om hva som fungerer og hva man kan bli bedre på. Disse erfaringene vil Norge bruke i FNs sikkerhetsråd for å løse konflikter på en enda bedre måte. FNs sikkerhetsråd er den delen av FN som arbeider for fred og sikkerhet i verden. For å forstå konflikter bedre og skape varig fred, så er det veldig viktig at alle de som lever i konfliktområder blir hørt. Derfor vil Norge invitere menneskerettighetsforkjempere, fredsbyggere, barn, ungdom, for å bli hørt i Sikkerhetsrådet om hvordan situasjonen er der de bor. Og når Sikkerhetsrådet lytter til flere stemmer fra bakken, så kan de foreslå bedre tiltak for varig fred i konfliktområder. Og derfor prioriterer Norge nettopp fredsdiplomati i sine 2 år i Sikkerhetsrådet.